Hei sann, mitt navn er Espen Faugstad, og velkommen til komplett innføring i Adobe Camera Raw 7. Så hva er egentlig Adobe Camera Raw 7? For å si det veldig enkelt, så er det det mest geniale programmet i hele Adobe-pakken hvis du er fotograf. Dette programmet her er kjempeavansert, men også kjempeenkelt å bruke, og det er det som er så kult med dette programmet. Med Adobe Camera Raw 7 får du raskt og enkelt tilgang til råbildeformatene som produseres av ledende digitalkameraer i topp- og mellomskiktet. Med Adobe Camera Raw får du større kunstnerisk kontroll og fleksibilitet når du jobber med dine digitale negativer, samtidig som de originale råfilene bevares. Hva vil egentlig dette si? Jo, det vil egentlig si at du kan gjøre utrolig mye med bildene dine. Du kan forandre farger, du kan gjøre de mindre, du kan gjøre de svart-hvitt. Men uansett hvor mye du gjør med bildene dine, så er fortsatt originalråfilen urørt. Og det er veldig, veldig genialt. Så dette programmet her, det ble lansert antagelig, jeg tror det var i 2003, og i dag så er det blitt et kjærkomment verktøy for profesjonelle fotografer verden over. Og når du gjennomfører dette kurset, så kommer du til å forstå akkurat hvorfor. Fordi dette programmet her er genialt. Så hva skal vi snakke om i dette kurset her? Vel, siden det heter komplett innføring, så skal vi faktisk gå gjennom hver minste lille detalj. Du kommer til å lære deg hvordan du åpner opp bilder i Camera Raw, hvilke verktøy du kan bruke, hvilke paneler som er tilgjengelig. Vi skal se på hvordan du kan forbedre en komposisjon, altså hvordan du bruker beskjæringsverktøyet, og ikke minst hvordan du bruker rett opp bildeverktøyet. Vi skal se på histogrammet, akkurat hvordan du kan følge med på histogrammet når du holder på å drive bildebehandling. Deretter skal vi se på hvordan du kan fjerne støy i et bilde, og det er også veldig, veldig greit. Fordi at når du tar bilder, så er det ofte veldig mye støy i bildet ditt, og da er det veldig greit å fjerne dette. Og ikke minst, hvordan du legger til skarphet i bildet ditt. Ved hjelp av Adobe Camera Raw, så kan du forandre et bilde som er ganske nøytralt, til et bilde som ser fantastisk kult ut. Og, som jeg sier om og om igjen, det kule med Adobe Camera Raw er at det er så veldig enkelt å gjøre veldig avanserte ting. Og dette programmet her, som fotograf, så bruker jeg dette programmet her mye, mye mer enn Photoshop. Det er kun når jeg skal gjøre veldig avanserte ting at jeg går inn i Photoshop. Bortsett fra det, så bruker jeg Adobe Camera Raw antagelig 70% av tiden min til å redigere bildene mine. Vi skal se på veldig mye forskjellig, som jeg har sagt. Hvordan vi bruker justeringspensel. Justeringspensel i Adobe Camera Raw er kanskje en av de mest avanserte tingene du kan gjøre i Adobe Camera Raw, og ved hjelp av det verktøyet så kan du gjøre utrolig mange kule forandringer. Du kan forandre fargene i et bilde, du kan legge til farger i et bilde, du kan jobbe med eksponeringen i et bilde, veldig, veldig mye annet. Mitt navn er Espen Faugstad, og dette kurset her det ble produsert for utdannet.no.